Reykjavik 2001. Ordene var skrevet med blyant på et papir som lå opp på like. Tre ord som virket helt uforståelige på Erlendur. Like var han en mann som så ut som han var rundt 70. Han lå til høyre på gulvet, like ved sofaen i den lille stuen. Han hadde på seg blå skjorte, lysebrune korfløyelsbukser og tøfler. Håret var tynt og nesten helt grått. Det var tilsølt med blod som kom fra et stort sår i hodet. På gulvet, ikke langt bort fra liket, lå det et kantet askebeger i glass. Det var også blodig. Salongbordet hadde veltet. De sto i en sokkelleilighet i et toetasjes murhus i den delen av Reykjavik som heter Nordurmyren. Huset lå i en liten hage som var omkranset av en steinmur på tre av fire sider. Trærne hadde felt løv, og det lå så tett utover hagen at det ikke var mulig å få et glimt av plenen. De krumme greinene fra trærne strakte seg opp mot den mørke himmelen. Foran garasjen var det en gruslagt innkjørsel, og det kom fremdeles nye folk fra etterforskningsavsnittet i Reykjavik til åstedet. De gikk stille rundt i leiligheten, som om de var spøkelser i et gammelt hus, og ventet på legevaktslegen som skulle skrive under dødsattesten. Likfunnet var blitt varslet et kvarter i forveien. Erlendur var en av de første på åstedet. Han ventet Sigurdur Åli hvert øyeblikk. Oktobermørket la seg over byen og regnet føk hit og dit i den sterke høstvinden. Noen hadde skrudd på en lampe som sto på bordet i stuen, og den kastet et dystert skjær innover interiøret. Ellers var ingenting blitt rørt på åstedet. Kriminalteknikerne holdt på å sette opp en sterkere halogenlampe på et stativ. Den skulle lyse opp leiligheten. Erlendur lot blikket vandre over en bokhylle, en sliten sofa, et spisebord, et gammelt skrivebord i et hjørne, et gulvteppe og blodet på teppet. Det var en åpning mellom stuen og kjøkkenet. Den andre døren førte ut i en entré som videre førte til en liten gang med dører inn til to rom og et bad. Det var naboen, Olafur, i etasjen over som hadde varslet politiet. Han hadde kommet hjem denne ettermiddagen etter å ha hentet de to guttene på skolen, og syntes det var litt rart at kjellerdøren sto på vid gap. Han hadde kikket inn i naboens leilighet og ropt på ham. Olafur lurte på om naboen var hjemme, men fikk ikke noe svar. Han gikk så vidt innenfor, ropte en gang til, men hørte ikke en lyd. Han og familien hadde bodd i øverste etasje i noen år, men de kjente ikke den eldre mannen som bodde i kjelleren særlig godt. Den eldste sønnen, på 9, var ikke like tilbakeholden, og før faren visste ordet av det, hadde han gått inn i stuen til naboen. Like etter kom guttungen ut igjen og sa i forbifarten at det lå en død mann inne i leiligheten. «Du ser for mange filmer», sa faren, og gikk nølende inn i leiligheten. Da så han naboen ligge i en blodpøl på stuegulvet. Erlendur visste hva den avdøde het, det sto på ringklokken. Men for ikke å risikere å dumme seg ut, tredde han på seg et par tynne plasthansker. Han grov fra mannens lommebok fra en jakke som hang på en knagg i entreen. I den fant han et bilde av avdøde på et kredittkort. Han het Holberg, og var 69 år gammel. Funnet død i hjemmet sitt, sannsynligvis myrdet. Erlendur gikk omkring i leiligheten og tenkte igjennom de spørsmålene som meldte seg. Det var jo jobben hans. Å etterforske det som lå oppe i dagen. Kriminalteknikerne tok seg av hemmelighetene. Han så ikke noe tegn etter innbrudd, hverken på vinduen eller på inngangsdøren. Ved første blikk tydet det på at mannen selv hadde åpnet for vedkommende som hadde overfalt ham. Naboene hadde etterlatt seg fotspor på teppet da de hadde gått inn med våte sko, og det hadde sannsynligvis gjerningsmannen også, hvis han da ikke tok av seg skoene i døråpningen. Erlendur fikk inntrykk av at han hadde vært for ivrig etter å komme inn til at han hadde tenkt å ta av seg på føttene. Kriminalteknikerne hadde med seg en støvsuger for å få med seg de minste detaljer og snøfnugg som kunne gi dem et spor. De lette etter finger og skoavtrykk, som ikke hørte hjemme i denne leiligheten. De lette etter noe fremmed, noe som hadde latt døden ligge igjen etter seg.